Min navn er Morten Thoresen, er 23 år og kommer fra Bodø, og er europamester i bryting. Morten, opp og nikke! Titel! Brytingen min startet egentlig med at jeg hadde en bror som kom hjem med mye medaljer, rett og slett. Dette var jeg kjempesjalu på, og jeg hadde også lyst på medaljer. Normalt sett så ligger jeg vel på en 10-12 økter i uka. Det er veldig viktig, og her handler det om å ha marginene på si side. Jeg er ikke på trening for å bli trent, jeg er på trening for å trene selv. Hvis du går gjennom gjørmetreninga her, så blir det 10 ganger enklere å tråkke gjørma, når det virkelig betyr noe. Meningen med gjørmetrening er det at der du kommer til en plass der du egentlig ikke liker å være der, den plassen der skal du bli komfortabel med å være. Sånn at hvis du kommer dit etter en kamp, så er du komfortabel med å være en plass der du egentlig ikke skal være komfortabel. Jeg tror helt klart at det kommer til å hjelpe meg. Mitt store mål er at jeg skal bli verdens beste bryter. Og det satte jeg meg selv som 16-åring. Jeg kommer til å offre alt, både tenner, øre, uansett. Hvis jeg må miste tann for å bli verdens beste bryter, så spiller ikke det noen rolle. Jeg har alltid sett for meg den dagen jeg skulle stå oppe på pallen der og høre nasjonalsangen, og trodde at det kom til å være det største. Men jeg kom ned der, og etter å ha hørt nasjonalsangen, det å se hvor mange som gleder seg over det jeg gjorde, det er faktisk veldig sterkt. Det ville ikke jeg bytte om noe. Det kostet ekstremt mye å være en toppidrettsutøver 24 timer i døgnet. Midlene fra Sparebanken kan gjøre sånn at jeg slipper å tenke på jobb og alt det andre, sånn at jeg kan legge hele fokuset mitt i å bli verdens beste bryter, sånn at hele Norge kan få høre nasjonalsangen.